Det går fint gutt. Se nå. Nå står den der. Den andre er sånn, ja. Nå ser jeg pappa for noen visk på den der maskinen sin, så vi slipper å skru så gjerne. Vi ser. Takk. Nei, ikke den. Saksa til. Det er en sak. Den løper bort, den saksa den. Det vi gjør med den. Mm-hmm.